velkommen til strandrydding før fuglene kommer her i Eskeviken. Jeg nå på vei ned til området hvor vi skal rydde. Bak meg her sti ned til Engevika. Og her veien fra Eskeviken. Og nå vet jeg at litt lenger bort på veien så kommer det snart noen gående. Nå gleder jeg meg til å begynne å rydde. Det så mye smått. Litt knåttet å få tak i. Jeg skal liksom bare... Skrive litt sys. Så er det mer. Sånn. Nå kommer det noen dråper, faktisk. Så fantastisk! Her det helt sjukt mye mennesker. Dette yrer det av liv, altså. Dette vær nydelig, og det liksom helt... Ja, helt fantastisk. Ja. Nå vi i Vestre Engevika. Og hva det vi har mest av her, Alice? Q-tips! Begynner å hjelpe her. Flytte seg en meter, så er ja. Årets første strandriddebad her i Vestre Engevika. Å, her var det steinete, altså. Å, deilig vann da. Å, nydelig! Sånn. Ja. Hva skal vi si? Et sted mellom... 4 og 10 grader. Ja, det var bare Vestre Engevika, ja. Det
Det er riktig. Ja, det er riktig. Å, så deilig. Da er vi ferdig for i dag. Det er deilig. Da er vi ferdig for i dag. Det er en fantastisk strandryddehelg over, og resultatet det ser dere her inne. Her har det blitt plukket enorme mengder med søppel fra tyska og hollenderen, fra Eskeviken og ute fra Kurskjær, Brattøya og Søvøya. Så nå er vi rett og slett kjempefornøyd. Tusen takk for innsatsen alle sammen som har vært med.